Nå skal vi på biblioteket. Vi skal jo låne masse bøker, det er derfor vi tok med den store tralla. Vet du hva er nett for noe? Nei, hva er det? Nett, det er en sånn hardt som sitter fast på. Så, ja, ble løven sittende fast i nettet? Ja. På snei. Han sover. Ikke rød. Her er det her. Snei. Nei. Wow, du kjøpte masse. 58 og da 60. Da skal jeg 60, ja. Må du ha det kjent. Hvorfor er det kjent? Sett at det ikke er bedre. Sett at det ikke er bedre. Julbær. Ja, som her kommer det igjen. Julbær.